Eller drikke åkke. Tusen hjertelig takk. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Jeg må få lov til å gratulere. Helt fantastisk. Og det var en opplevelse å være her, og det er jo ikke tvil om at du valgte rett i plass å være med den atmosfæren og med det publikum. Så dette er jo helt, helt fantastisk. Og jeg må få lov til å gratulere med konserten i kveld. Jeg må få lov til å gratulere deg med det prosjektet som du nå har fått til. Noe du har, etter det jeg skjønner, ønsket lenge og få realisert. Nå er det realisert. Du har laget en plate som du har jobbet med i 5 år. Og det er imponerende. Og i kveld har du fått framført det på en utrolig flott måte. Og det setter vi veldig pris på. Så er det jo sånn at du helt klart ønsker om å selge plate. Det er forstått. Og når vi hørte innledninger og starten på dette her, så manglet det jo bitte lite på det at du nesten måtte flytte til en bil. Ha med deg, din kjære, og flytte her til. Så det var ikke langt ifra. Men for at du skal få en god start på salget av platene, så har jeg fått en fullmakt ifra regionrådet på 5000, som vi skal legge inn i det prosjektet. Så vi håper at du er med og får fart på salget, og at du vil lykkes med dette prosjektet. Gratulerer med kvelden! Og så tror jeg at det er helt publikum fullt ut med på at for det så må du også ha 2 ekstra. Nå skal han si det sånt. Tusen takk, Bjørn. For meg var det egentlig stort nok at du kom i kveld. Og det du hadde med deg i tillegg var jo overveldende. Tusen hjertelig takk. Nei, jeg vet ikke. Du tar et par ekstra nummer.